det var en stor upplevelse att få så gott och sådant urslit är utvärdet med den väldigt starka motståndare och spela på Weir i Champions League, så det var så en väldigt stor upplevelse. Och det som säljer för resten det efter samma urslit när det är löten att när domaren flyttar Disney och det som Aspen ikke tar, man stiller seg opp, jeg klapper opp og fyrer opp. Det er ikke ting som spiller inn, men det holdt seg til at vi trykker alt på at vi kan vinne Øysen og Europa. Og her kommer det å fakne Øtlund Sjet ved Asgard nå, som er kommet. Man hører at Fjern Svaros Fjepparen er i Øysen. Jeg tar langt å se nå, men vi tar fløy fra Ungarn og her til Danmark, at vennerne har sittet ved Kursen telt og hukket etter hacken och sitta nu och analysera tar så Chatoymon är där förna gångt med en vitt färran vi börjar vänja att lära dig och så ta liksom för jag håller kvar för jag känner gång till tantisten som vi det tror jag spänner på. Ja, det altså et størst brakt som kommer framt, og som vil jeg være ved, at det største brakt i uførske fotbollssøvende. Og Roe Clemensen, du nå atter i Djupermur. Hvordan hever du til det? Ja, men Kjæsland, hun helt fantastisk, og nå akkurat sitter jo, eller steder jo lort etter mann nummer til et fysfri hårdøy, og man kommer faktisk atter av stadion her, da vi står her og opplever det her, og nesten ikke tror jeg korrekt ned, jo. Ja, og hette her, hva merker hette her for KOI? Ja, men altså, først og fremst så merker hette her at vi skulle spille europeiske fotball annen for vikene, neste seks vikene. Vi tar i alle forhånd trutjer, heimadistyr og trutjer ute. Så til jeg tror han ikke som skal fyre gass, og vi tar en ekvar oppgave for fremme, og til langt og færre gang. Og bakkespillet skal faktisk øyne planlegges langt nå om vi kommer og gjør det litt. Ja, nå er du nevnt her, Limer, du sier at den ikke skal fyrreikast. Hvordan er hver orske bruker man den fyrreikast lukkadister? Du bruker rettelig den ikke orsk. De er så redde den ikke rundt om disten. De ber at de praktiske planlegger som om disten og vakterhalt og avskvarer og søle og kjemmersframløsla. Men så er det også utrolig ikke samskiftet vi utelige og vi UEFA, og her har vi godt folk som tek seg rett, så vi der gav noe. Men så er det eisen en annen godt vi er sånn, dette gjever eisen i eget inntøker, 4,4 millioner kroner for jeg var vunnet i år. Hvordan skal vi avgå til fjellet? Ja, men altså, vi tar jo spent dere nekve ut, vi tar vilje etter øye gjerne og har arbeidet med oss nere i nekve her. Så det er etnast, og man vinner, og når jeg har kroner kommende kontinent, så er det helt fantastisk. Og det gjør til at vi kunne arbeide og gjøre det som i datlag. Og til skulle jeg så spille mot det svenske meisterlinjen BK Häcken nå mye dagen. Hva gjør dere som vågnene er så tikkum til tantisten? Ja, men altså, nå skal man helst sikre munnen og fotland, selv om vi da var gjørs av størst brakt i Jar, men vi tykker alltid på at det gjør vi et øyne nere i Ungarn. Så vi får oss sjående til Sverges, og vi tror jo at vi da klokken har vinnet, og vi halte oss mitt her en gøy en chans. Så vi får gjøre hva best. Hva er det som alt du rikker til å ha i om en sommerspill? Ja, men jeg halte at det en stamme linje som vel sammen på alt, og nødvendig lager kommer til og kommer fettelig vel inn, og alle arbeider sammen om et mål, og til at vi vil ha vinnet her. Vi tar hva det største målet til å komme i et fakkespill, og nå er vi tredje nær, så alle arbeider sammen og gjør hva det kommer. Og så er det det ultimative at komme i enda spillet. Vant det til? Ja, men jeg halte at vi da omgått har større mølager enn nå. Kappingen til UEFA, hun fungerer her, er faktisk trutja kappinger til Champions League, og så er det Europa League og Conference League. Hei, vi tatt på Jars, før vi direkte ned i lagste delen av Conference League, men etter vi vunnet nå, så skulle vi spille Champions League, og så fettler vi ned i Europa League, og til på et atre, så fettler vi ned i Playoff i Conference League. Så vi tar på tre skåde bursene, at vi vinner en av oss når omfører noen, så er vi gjerne bakkespillet, og til Tack för att du gör allt för att vi är klara. Tack för att du gör allt för att vi är klara, men nu att änta Wuchinger spelar mot
det är skaldes ur Andorra, jag vet inte om jag säger det skrift. Först då undan omfärden i UEFA Conference League och jobb morgon kväll. Hvor är stövan här nu? Ja, men dischen är igång till 18 ner och stövan är 0-0. Men vi klaskingar, vi heppar av Wuching i det. Och i förhållande är det inte att inte upp 6-0 till lucka vi tar spalt som vi är det. Och vi förhållande heppar av HP-sättning kväll. Ja, så är det här hälsnar för när vi är det. Tack för det här, Norge Klaxvik.